Nei, og det har jo vært kjempesatsning, sant, om samenes nasjonaldag. Ja, vet du, jeg synes det var så flott program på TV i dag. Ja. Det var kjempefint. Ja, det var masse. Og så ja. Emma som nå er oppe, der er det jo tradisjoner på dag på morgenen, så hilser den ja. Jo både det norske flagget og det samiske ja. Flagget. Og det blir jo markert kjempemye på den skolen. Ja. Da lager de finsk samisk mat som de får. Og så er det opplegg, så er det på en måte som lassokasting. Nå må stå han i veien for å bruke Heidi. Ja, men det går så bra. Det går så bra, vet du. Jeg hører det. Gjør kjæringa. Ja, ja, ja. Oi, oi.